Velkommen. Vi skal i denne filmen se på hvordan vi løser ulikheter av tredje grad. Fremgangsmåten her er egentlig veldig lik hvordan vi løser en ulikhet av annen grad, men vi må ofte gå via polynomdivisjon for å finne alle nullpunktene, slik at vi kan gå inn og se for hvilke intervaller ulikheten er gyldig. Vi skal se på følgende ulikhet, og den ser ut som følger. Minus 4x i annen, når er det mindre enn x minus 4 minus x i tredje? Og det første vi gjør er å flytte alt over på venstre side, slik at vi får x i tredje minus 4x i annen minus x pluss 4, mindre 0. Så det er altså dette uttrykket her vi ønsker å finne ut når det er mindre 0. Og for å få til det, så kan det være lurt å faktorisere det. Og skal vi faktorisere det uttrykket her sånn, så kan det være lurt å gå via polynomdivisjon. Skal vi gjøre en polynomdivisjon, så må vi da finne en faktor her først, og det gjør vi ved å gjette. Så jeg velger nå å sette inn x lik 1 i det uttrykket vi har, tredjegradsuttrykket, og så se hva vi får. Og hvis dette blir 0, så er x lik 1 et nullpunkt. Så da får jeg da 1 i tredje minus 4 ganget med 1 i annen minus 1 pluss 4. Og da har vi 1 minus 4 minus 1 pluss 4, og det er 0. Og det betyr at x lik 1 er et nullpunkt, og x minus 1 er en faktor i det uttrykket her. Og da tar vi en polynomdivisjon. Så da lager vi bare en ny linje her. Det vi skal gjøre nå er å se hva vi får når vi tar x minus 4x i annen minus x pluss 4, og så deler vi på x minus 1 ved hjelp av polynomdivisjon. Og da ser vi at jeg må gange med x i annen for å få x i tredje, og x i annen ganget med minus 1, det er minus x i annen. Så skal vi trekke det fra, og da får vi minus 4x i annen minus minus x i annen, det blir minus 3x i annen. Og så har vi minus x, og vi har pluss 4. Og for å få minus 3x i annen, så må jeg gange med minus 3x. Da får jeg minus 3x i annen. Og minus 3x ganget med minus 1, det er pluss 3x. Og så skal vi trekke dette fra. Og da får vi minus x minus 3x, det er minus 4x, pluss 4 har vi. Og til slutt da så ser vi at jeg må gange x med minus 4 for å få minus 4x. Og minus 4 ganger minus 1, det er pluss 4. Så da ender vi opp med 0 i rest. Så dette betyr at uttrykket vårt, som vi har her sånn, nemlig x i tredje minus 4x i annen minus x pluss 4, det kan nå skrives som et produkt av faktorer x minus 1, det var den første vi fant, og annengradsuttrykket som vi har igjen etter polynomdivisjon, nemlig x i annen minus 3x minus 4. Men vi er ikke helt ferdige der enda, fordi vi ønsker å finne faktorene i dette annengradsuttrykket her. Det gjør vi ved å bruke ABC-faktorene.
formelen. Og gjør vi det, så finner vi at også x1, altså den ene løsningen, den er 4, og den andre løsningen, den er minus 1. Og da har vi egentlig funnet tre nullpunkter, og vi kan skrive uttrykket vårt, nemlig x i tredje minus 4x i annen minus x pluss 4, som et produkt av faktorene x minus 1. Det var det vi fant helt å begynne med. Og så det andre nullpunktet, da blir det x minus 4. Og det siste nullpunktet, x pluss 1, får vi da hvis vi bruker nullpunktene til å lage disse faktorene. Det vi har nå da, det er jo tre nullpunkter, og vi har også fått faktorisert det uttrykket her. Det neste skrittet nå er også å finne ut når dette uttrykket her er positivt, og når det er negativt. Og for å få til det, så kan vi sette opp nullpunktene i litt sånn stigende rekkefølge. Jeg ønsker å sjekke hva det uttrykket her blir for x lik minus 2. Grunnen til minus 2, det er at jeg bare velger en verdi som er mindre enn minus 1. Og setter jeg en minus 2 inn i det uttrykket her, så får jeg at det er negativt. Og så må jeg sette inn en verdi som er mellom det minste nullpunktet og det neste nullpunktet, så da kan jeg sette inn x lik 0, fordi 0 er jo mellom minus 1 og pluss 1. Og sette inn det, så får jeg at uttrykket er positivt. Og så må jeg sette inn for en verdi, en stikkprøve til, og da velger jeg 2, fordi 2 er større enn 1, som er det ene nullpunktet, men mindre enn 4, som er da det siste nullpunktet. Og da får jeg at uttrykket er negativt. Og til slutt så setter jeg inn for x lik 5, fordi det er litt større enn det siste nullpunktet, som er 4. Og da er uttrykket positivt. Og da har jeg det jeg trenger til å lage en fortegnslinje. Tegner vi bare en strek sånn, så setter vi inn nullpunktene. Så da har vi minus 2. Unnskyld, vi skal ikke ha minus 2, men vi skal ha minus 1. Det er det ene nullpunktet. Og så har vi 1, som er det andre nullpunktet. Og så har vi 4, som er det tredje og siste nullpunktet. Og da vet vi at det for uttrykket x i tredje minus 4x i annen minus x pluss 4, så er det 0 for minus 1, det er 0 for 1, og det er 0 for x lik 4. Og så vet vi at for x-verdier mindre enn minus 1, da er det negativt. Det ble litt trangt her, men da setter man en sånn stiplet linje. Og så er det positivt mellom minus 1 og pluss 1. Så er det negativt mellom 1 og 4. Og så er det positivt for verdier, x-verdier større enn 4. Og det betyr da at ulikheten vår da, den er gyldig, altså vi har en løsning. Når x er et element i, da skriver man ofte bare som pil nedover, altså for alle negative verdier som er lavere enn minus 1. Så x, altså uttrykket er negativt,
altså mindre enn 0 for x-verdi som opp til og med minus 1 og helt ned. Noen ganger skriver man sånt uendelig tegn der også. Og så det også mindre enn 0, da skriver man en sånn litt stor u, en unionstegn. Det også mindre enn 0. Vi egentlig bare ute etter her hvor det negativt. Ned til 1 og opp til 4. Så det disse to intervallene som vi har en løsning på ulikheten, hvor da dette uttrykket da mindre enn 0.